Anbefalt aldersgrense på denne videoen er 6 år og oppover. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Syndagsmods. Nei. I dag har jeg med meg Kevin Willicke. Han er i rette lune i dag, fordi at jeg kjøpte inn... Du har vært en kongle i hele dag. Jeg kjøpte inn den der challengen her nåten. Den kjøpte inn i rosaten, og så sa jeg da at den kunne skifte farge på den selv, og så etter det så har den bare vært ordentlig furt på meg i dag, men det går bra. Det er lenge siden jeg har tatt meg nær til det. Men... som dere kan se der, han Kevin, han ville vise frem terrengegenskapene på den der maskinen si. Det er ikke så mye å hente i deg, fordi at det er litt feil tillaget med at det er stive som en planke. Så hvis du kjører der litt ulent terreng, som dere kan se der han drev og kjørte nå, så står den ene hjulgangen bare å spinne. Dette er jo en slags form for treik... skyss da, et enkelt framhjul, og så har han to bogger bak. Selvsagt så... touch? Hæ? Nei, jeg sa bare touch. Selvsagt så er det jo så du kan styre dekktrykk innantil på alle, blir faktisk 5 dekk det da. Slik at du kan velge marktrykket du skal gi ut. Ja så, jeg synes at mannen din hang med geipen i dag. Ja. Ellers slik detaljemessig så er den ganske greit gjennomført. Hvis at du ikke er noe slik veldig viktig for deg at det er kjempe super detaljert, så er den her et topp. Og det er jo bare til å kjøre ut tallemøkk med da, så det skal ikke være noe slik du skal ta fram når du har lyst til å kjøre noe fint. Det er jo ikke det. Nei. Under så er det absolutt null niks nada, som ni kan se her. Bakakslingaten er takutover noe som faktisk er ganske bra detaljert, men bortsett fra de to bakakslingatene her, så er dette her helt plain. Og det er jo som jeg sa, detaljer er ikke så nøye på en slik en som bare skal kjøre ut møkken. Lys... er slik bortimot pånn, skal vi se her. Du har vanlig lys der, kjørelys, så har du arbeidslys bak, og så har du arbeidslys fremover, men når du setter på arbeidslys fremover, så ser du som lyset pånn blir borte. Har du sett det? Du fjerner altså skyggen rundt, og det er veldig irriterende. Ja, så jeg vet ikke helt hva som er feil der. Jeg har ikke testet den i mørket med dette der og der. Det kan hende det ligger en feil, men det vet jeg egentlig ingenting om. Bremselys, selvsagt, i bøtter og spann. Blinklys til venstre. Fungerer. Han har faktisk ikke blinklys. Jo, der sitter vi spilen fremover, ja. Kult, og det fungerer til på begge sider. Både med foran og bak. Nice. Varselblink på taket. Fungerer supert. Og så er det tuten på den da. Den var faktisk ganske bra. Så slik overalt så er den ganske ordentlig. Inni meg så er det litt slik... jeg tror dette er kanskje bare en liten form for beta-versjon som jeg har slapp inn. Jeg tror ikke dette er noe ferdig produkt. Hva tror du? Nei, jeg vet ikke. Så, vi kan ta Susus nedover. Kjøre frem, står ikke. Skal vi kjøre med vindseilet ditt oppe? Ja. Jeg synes det var litt... det er rart at den ikke kunne bikke opp planen på den. Det hadde vært litt ordentlig om den kunne gjort. Oi, lyden på den. Held du full gass ned for bakken? Ja. Hør på lyden. Helt vanlig her. Hos meg så går den over. Går den opplegg hele tiden jeg gjør. Hvorfor det? Må være noe merkelig greier der. Han roer seg ikke med å slippe gasen eller han, faktisk. Har du aktivert vendegyrsmodden din, den bare står på? Den er ikke aktivert. Den er aktivert. Jeg trodde kanskje det kunne være en forskjell, ettersom ikke du har det der. Det var helt merkelig å sitte og høre på. Du får bare se på episoder i morgen, så hører du hvordan det er litt. Nei. Jo. Nei. Hvem kan kjøre helt ned uten å slippe gasen, uten å kjøre ut av? Jeg driver å si hvem jeg som kan kjøre med det, vet du.
Så stråstopper du midt i veggen. Fyll gass! Eller så kjører jeg på deg. Flotte, Kevin! Ja, men jeg skal over her. Ja, hold deg full gass over der, da. Sånn, stopper jeg her, sånn. Tror du det må passe litt? Jeg skal hive ned fjellet, jeg skal bare gå til den der først. Da bare kjører jeg forbi. Ja. Jeg kjører fort, jeg vet ikke, kjører slekter, det er ikke fort challenger. Det er pissnis, du. Skjær. Flate! Det var for mye stein der. Hadde du stått fast, så hadde jeg skratet til, hadde jeg... Ja. Devla holdt det på å si, nei! Sjokk, hva som skjedde med min! Nei, jeg vil ikke se. Han valgt. Og så har jeg lagt merke til deg at uansett hvordan du legger den der på siden, så går den opp på hjula sine. Det er noe slags merkelig greier. Jeg vet ikke hvordan jeg opplegger der, men... Og så er den faktisk veldig sterk. Tenkte du over det når du kjørte opp fjellet? Nei, den var treg. Nei, det er ikke min. Jeg slo på sperra, slik at jeg hadde fulle sperrer. For ellers så fant jeg ut at han gikk og spant veldig mye. Men når han fikk fiksa det, så var det bra. Jeg ser det er litt slik manko på enkelte ting på at det er med luft ut og inn i dekka, men bra nok. Nå driver en Kevin på harde livet for å kjøre ordentlig fra oss. Ja. Men ser det fortsatt, da. I see you! Hysj. Og så er det slik det er normalt, da, som det er på Sverige spreder, at den unfold. Da kan du kjøre opp og ned og gjøre som du vil med den der. Og i alle land og rike, det er et tegn på den der. Den er bare en flekk som ser ut som et tegn. Kanskje det er noe slik der kodeinnskript her, så det er lagt inn, slik at det er rette folka når de ser det, så kjenner de at det der og der. Ja, hva synes du om modden slik generelt sett da? Nei, vet ikke. Han er slik midt på treet mod. Hvis det funker så er det greit. Ja, det gjør den. Jeg har sett at den har vært i funksjon. Flere som har brukt den. Så slik sett så tror jeg nok at den er innenfor. Hvis du har mye møkk du skal kjøre ut da. Men har du bare så vidt det er med noe tallemøkk liggende innerst inn i møkkakroken din, så er det ikke noe vits å kjøpe en slekmaskin. Da klarer du det fint med traktor. Kom! Nei. Du! Ikke driv og kast meg rundt omkring her. Altså, men som sagt, det fungerer faktisk veldig bra dette her. Så det skal bli morsomt å komme på et map av en plass som kan prøve den skikkelig. Nå har vi jo mye nytt som kommer fremover, for nå er det jo ikke slik kjempelenge at Nabo-serien heller. Og da er det jo over på et annet map, og da kanskje vi har muligheten til å kunne bygge litt ut med litt større maskineri, da. Hvor skal jeg med maskinen min? Kanskje det er langt vekk. Ikke følg meg. Gå vekk. Er du driv oppi her? Er du så glad i maskinen min? Nei. Jo. Au, du, vi står fast her. Du, gå vekk. Tut. Du, gå. Gå vekk. Ta med bare med Neas leker, vet du. Trikse litt med maskina, det er viktig. Nei, nå kan vi ikke drive på deres ord lenger. Hvor er vegen Nea 10? Her? Neida, her er det bare til. Åh, oh, hørt. Oh, oh. Jeg fant frem. Åh, oh. Hva gjør det med nå da? Hvor er det? Er det helt blind? Eller? Nei. Jeg sprang andre stand enn der du sprang, vet du. Ja. Kul, jeg vet du. Neida. Men det er en ganske grei mod som jeg prater om. Men vi får håpe på da at det kommer mye mer fremover nå. Jeg vet det er flere mods til ordentlig kvalitet som er på tur inn på moddommen i spillet.
Jeg har sett på de diverse moddaten som ligger og venter på bare å få lov til å slippe inn, så jeg regner med da at når de kommer inn, så har vi mye kvalitet å benytte oss da. Og jeg ikke driver og skal min nesten da. Det så bare dumt ut når du gjorde det. Nei, så nei. Nei, men da tror jeg da at Kevin skal få takke for seg først. Vi har det bra. Yes, yes. Frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra.